Wayne Shorter, amerikansk jazz-saksofonist, og det er et av mine forbilder. Han døde i januar i år, så det er jo egentlig veldig nylig. Og med meg på dette lille prosjektet har jeg Helge Christensen på trommer, Aaron Scott på bass, Jonas Wisting på gitar. Jeg har holdt garantert ikke på å glemme navnet til klassekameraten min. Gaute Fausganger på basstrombone. Og på piano har vi Mathias Flannum. Og så er det meg da, som skal spille saksofon. Stykket har egentlig mange variasjoner, men i dag så skal dere høre en variasjon arrangert av meg. Bye.